Rūdīs, enādīs tašķērā līngtepenē, vi har på beitenæringen. Rensdyr som beiter ute i naturen året rundt særlig utsatt for rovdyr. Jeg glad for at Senterpartiet har et godt program som, med konkrete tiltak som sikrer primærnæring. Jeg mener dagens regjering har latt beitenæringen i stikket. På samme politisk landsmøte vedtok vi i vinter en resolusjon som vi mener et nødvendig verktøy for å, for å få en endring. Resolusjonen slår fast at dagens rovviltforvaltning bryter med internasjonale forpliktelser. Vi mener den bryter med folkeretten og dens bestemmelser og internasjonale konvensjoner. Vi vil vise til ILO-konvensjonen, konvensjonen om sivile og politiske rettigheter og FNs urfolksdeklarasjon. Ifølge disse internasjonale forpliktelsene og vår egen grunnlov kan ikke rovvilt forvaltes på en slik måte at beitenæringens fremtid trues, da det ikke gjort en god tolkning eller en tolkning for å ivareta folkerettslige forpliktelser i forhold til samiske næringer i et samisk kulturelt perspektiv. Når rovvilt blir en trussel mot rasjonelle næringer og utøvere av disse, så det brudd på menneskerettigheter. Bernkonvensjonen innehar også bestemmelser som ikke vurdert i lys av reindriften som en urfolksnæring. En juridisk utredning av Bernkonvensjons bestemmelser må snart iverksettes. Ved motstrid i Bern og andre konvensjoner så har folkeretten forrang. Det på tide at rovviltpolitikken nå endres og utformes i tråd med den internasjonale forpliktelsen vi har, nasjonalt lovverk og rettspraksis. Jeg ber om at denne resolusjonen følges opp på landsmøtet, og dette verktøyet tas i bruk snarest. Takk for meg.